Jeg på vei til en liten perle i en av Oslos østlige bydeler, sammen med artist og låtskriver Christian Ingebrigtsen. Her var det fint, altså. Ja. En perle midt i byen. Landlig midt i byen. Ja. Jeg trives jeg godt. Abildsø gård. Bor du her? Nei. Nei, jeg bor rett over jordet her. Men har kontor og studio her, da. Så kan du vise deg litt inne her. Jeg gjør det. Se her. Her henger livet ditt, altså. Ja, jeg må... Her henger du på alle vegger. Jeg tør ikke å henge det opp hjemme, så for å ha det lille hulen min her, så har jeg liksom... Her er karriere. Ja. Ja, dette er kanskje den jeg er mest stolt av, det er en Brit Award. Som er liksom Englands Grammy på en måte, eller Spellemannsprisen. Det er toppen. MTV, ja, det er kanskje litt mer sånn prestigetunge prisen da. Dette er platina-plater, eller? Litt forskjellig. Noen er liksom 6 ganger platina, noen er... Riktig, ja. Noen er gull, noen er litt forskjellig. For meg da, så minner meg om at jeg har fått til noe. Og hvis jeg har fått det til en gang, da kan jeg få det til igjen. Og sånn for min egen del, og minner meg selv på at jeg kan noe, da. Christian Ingebrigtsen er mest kjent som en av frontfigurene i boybandet A1, som i en periode på begynnelsen av 2000-tallet erobret pikehjerter over hele verden. Med mer enn 10 millioner solgte plater holdt Christian og de andre i bandet konserter over hele verden før han landet i Oslo. Siden har Christian skapt seg en karriere som soloartist og er en ettertraktet musiker. I dag skal vi bli kjent med en litt annen side av Christian. Det skal nemlig handle om Gud, om en liten gutt som opplevde å ikke være helt innenfor. Denne tavla, ja. Det er veldig enkelt, men her er begynnelsen. Ja. Der er du nå. Imellom der er din livshistorie og troshistorie. Mm. Oppturer, nedturer. Jeg husker en av de første minnene jeg har i sånn bevissthet i forhold til kristendommen da, og tro. Det var i kristendomsundervisningen på barneskolen, hvor vi hadde en lærerinne som var veldig flink til å lese fra Bibelen, lese historiene rett og slett, og det var veldig mange av de spennende historiene fra Gamle Testamentet og sånt, da, som er jo... Som hun leste på skolen? Ja, vi leste fra Albert Aaberg, og så leste vi fra Gamle Testamentet. Og det var vel kanskje i kristendomstimen eller noe sånt. Og det synes jeg var så spennende historie. Jeg var helt sånn, wow! Så her var det jo en slags sånn... gradvis oppover. Vi skal reise tilbake til Siggerud i Akershus, der Christian vokste opp og gikk på skole. Her er vi, altså. Da er vi på gamle trakter. Hæ? Er det lenge siden du har vært her? Ja, på skolen her har jeg vel ikke vært på en del år. Her er det litt annerledes. Er det? Det var en hel bygning der borte som ikke står lenger. Det var den bygningen røykerne sto bak. Sant. Og der var ikke du? Da hentet jeg dro ut for å se hva de andre gjorde. Men jeg stod jo røyka, for å si det sånn. Som sønn av Stein Ingebrigtsen, en av de fremste norske artistene på 70-tallet, er det lett å tenke at skoletida var enkel for Christian. Men gutten fra Siggerud har en helt annen opplevelse. Men etter hvert som vi begynte å nærme oss ungdomsskolen, så var altså jeg var jo kanskje et litt spesielt barn, da. Jeg var veldig... Du ler av deg selv? Ja, altså jeg skjønner jo nå hvorfor jeg ikke var så veldig populær. Men jeg skjønte det jo ikke da. Opplevde meg egentlig litt sånn upopulær. Og det har nok preget meg til i dag. Selv om jeg... Ble du mobba?
Eller ble du bare holdt utenfor? Det var ganger sikkert hvor jeg felte noen tårer. Det var enkle sånne barnestreker som å låse meg inn i skap og dytte meg i tisserenna og kaste snøball med stein på og sånn. Men jeg tror alle opplever noe sånt. Eller for veldig mange. Men jeg synes det var... Hvem snakker man om sånt med når man 10 og 12 og 14? Bær man det? Bar du det selv? Jeg husker ikke om jeg snakket med noen om det. Jeg skjønte ikke hvorfor de andre ikke likte meg. For jeg synes jo at jeg var helt topp. Alle disse opplevelsene her da, har jo preget meg sånn at jeg... Fremdeles, jeg ikke så selvsikker, det ikke. Altså, hele livet har jo vært sånn at hvis noen ler bak ryggen min, så tenker jeg, åh, hva det nå? Det et eller annet med klærne mine? Har jeg smekken opp en? Altså, hva det? Jeg fortsatt litt sånn. Inni her... Hæ? Er det, vet du. Tror du det klasserommet her? På det rommet her? Det var på hjørnet i hvert fall. Den følelsen jeg satt igjen med, og fortsatt sitter igjen med, var at veldig mange synes at jeg var litt teit. Det var sånn at jeg var ikke han som var så kul å henge med akkurat. Jeg husker at det var noen opplevelser, et par tre ganger hvor jeg overhørte for eksempel samtaler om meg. Da. Hvor de andre gjorde narr av meg. Og snakket om meg på en måte som var sårende. Og Sigurd er et lite sted. Det er ikke så mange steder å gå. Det er butikken, og det var kjappa, videosjappa, og det var banen, og det var skolen. Og hvis jeg kom rundt hjørnet på butikken, så hang jo folk der. Og så hørte jeg hva de snakket om. Og da var det ganger hvor jeg ble lei meg. Gjorde det noe med deg og ditt forhold til Gud? Begynte å lese litt sånn populære vitenskapelige bøker om, om universet. Da, og sånn. Jeg var veldig interessert i å finne ut av hvordan ting henger sammen. Og akkurat da, når jeg var så opptatt av dette her, så hadde jo naturfag på videregående. Hvor vi fikk da særoppgave. Og skrive om et eller annet univers vi kunne velge. Så da min særoppgave i første klasse på videregående dreide seg om å sammenligne vitenskapelige og religiøse teorier om universets skapelse. Og for meg så prøvde jeg å finne da paralleller mellom det som står i Bibelen, det som var i norrøn mytologi for eksempel, i forhold til Big Bang-teorien og skapelsesberetningen og historien om Adam og Eva, og hvordan livet ble til, og så, ja... Er det noen paralleller her, eller er det helt høl i huet alt sammen? Hvor førte dette deg da? Jeg kom fram til den konklusjonen at i og med at jeg ikke er uendelig, hverken i tid eller rom, så kan jeg heller ikke fullt ut forstå uendelighet. Og det var da det slo meg at hvis alt bare er tilfeldige kjemiske reaksjoner, så er det jo ikke matematisk sannsynlig i havet, ikke sant? At verden er så fantastisk kompleks. Det må jo finnes en eller annen orden, et eller annet bak dette, som har fått dette til å funke så perfekt. Så da satte jeg meg ned på sofaen, på Sigurd, og så ba jeg en bønn, og sa, Gud, hvis du finnes, så må du la meg vite hvem du er. Og hvis ikke, så kan det være det samme. At jeg plantet et frø i meg den dagen, tror jeg da. For jeg fikk jo ikke noe svar der og da. Men når jeg ser tilbake på det øyeblikket der, så opplever jeg at jeg har fått mange svar siden. Etter første året på videregående reiser Christian til USA som utvekslingsstudent. Her forsterkes forholdet til troen, og en artistspire blir sådd. I USA fikk jeg oppleve det at altså, man blir applaudert for at man er flink
til noe, eller hvis man gjør det bra i ting, så er det liksom så bra, liksom. At jeg spilte piano og sang i, ble med i kor på skolen og sånn, da. Og så fikk jeg etter hvert synge noen sånne talentkonkurranser, og så ble jeg med, og så ble jeg invitert med på alt mulig. Begge de familiene jeg bodde hos, for jeg byttet familie, de gikk i kirka. Og det var den mest naturlige ting i hele verden for dem, og i det amerikanske samfunnet for øvrig, egentlig, sånn som jeg opplevde det. Så her tenker jeg egentlig bare, åh, så godt å være i kirken. Jeg begynner å be litt til Gud innimellom, og lese litt i Bibelen og finne litt ut. Og så ble det jo klart for meg at han der fyren Jesus, han var jo egentlig sånn radikal, og han gikk jo imot strømmen. Jeg husker jeg tok et litt sånn standpunkt her, at ok, jeg velger å være en som følger Jesus så godt jeg kan, i forhold til det forbildet han viste som person. Selv om det skulle vise seg at han ikke er Guds sønn, så er han allikevel et godt forbilde å følge, som menneske. Men så håpet jeg jo at det var noe i det han sa også, da. Denne følelsen av utenforskap, som du hadde her på barneskolen og ungdomsskolen. Er den borte nå? Altså, var den borte når du dro til Amerika, der borte? Det som var så fantastisk... Nå var du ikke sær og spesiell lenger, eller? Det var jo i aller høyeste grad, fordi jeg var jo en nordmann som kom da og var eneste nordmann på en skole full av amerikanere. Så jeg var jo annerledes. Men i USA så er jo det å være annerledes nesten litt bra. For meg så ble USA, det var helt topp. Christian fullfører videregående hjemme i Norge, men ønsket om å bli artist gjør at han begynner på Paul McCartney-skolen Lipa i England. Hvor gammel var du når du kom til London, liksom flytt? Jeg var vel 20. Ganske nøyaktig. Man kommer til en så stor by med så mange millioner mennesker. Hvordan kunne du tro at du skulle komme igjennom her? Nei, heldigvis da, så tenker man jo ikke sånn når man er ung og sulten på å få til ting med livet sitt. Men så var det også det at jeg følte at jeg ikke hadde lykkes så veldig på ungdomsskolen og i ungdommen, at jeg ikke hadde sånn tro på meg, ga meg et enormt driv, en kjempedrivkraft til å skulle bevise noe. Jeg måtte bevise til verden og for alle de der hjemme at jeg kunne bli noe, jeg også. På skolen kobles han sammen med to andre unge gutter, og A1 blir født. Det betyr hard jobbing, konserter, PR-turnéer, video- og plateinnspillinger, og da er det ikke lett å ha et liv utenom. Fra begynnelsen av eventyret, kan kalle det, til A1 tok slutt første gangen, det var cirka 5-årsperiode. Det var 5 år med kontinuerlig jobbing og reising, så du får heller ikke noe referanser utenifra, for at du møter ikke verden utenifra, du er inne i en boble. Du hadde jo bestemt deg for at Jesus skulle være ditt forbilde, at du skulle følge han. Ja. Det var helt glemt. Hva? Ja. Det ble helt glemt i den perioden. Er det sant? Her. Tøyser du ikke heller? Nei. A1, her sånn. Da, sånn, er det en parentes i din gudsrelasjon? Han var nok der, men jeg tenkte ikke over det. Det var ikke noe jeg... Altså, i de 5 årene her, så var det noe jeg bare ikke forholdt meg til. Gud, eller... Jeg tror jeg mener... Du var heller ikke overfor de andre gutta, han kristne i bandet? Nei. Det var ikke noe vi diskuterte mye. Altså, jeg hadde liksom i bakgrunnen at ja, jeg tror jo på Gud, jeg. På en måte. Det var ikke noe at jeg sluttet å tro på Gud eller noe sånt. Men det var ikke noe jeg forholdt meg til i hverdagen. Det var ikke viktig for deg? Nei, jeg leste veldig lite. Alt dreide seg om jobben. Hvordan dukket det opp igjen?
opplevd. Jeg har bodd i 9 år i England. Og er det en ting som jeg har forstått og lært på den tiden, er hvorfor alle utlendingene bor på Grønland, for å si det sånn. Fordi at selvfølgelig søker man til noen som lik sin egen kultur. Altså, jeg fikk et enormt... Gjorde du det i London? Ja, jeg var jo utlending jeg, i England i 9 år, ikke sant? For Christian ble Sjømannskirken i London et anker. Så her er det. Det er staselig, da. Ja. Hæ? Når man bor her i mange nok år, så er det liksom bare å se at det står norsk kirke er varmende for hjertet. Er det sant? Ja. Hva? Det er liksom et lite stykke Norge. Se her, ja. Er det? Det er annerledes. De får rett og slett sove i kirken. Det fortoner seg annerledes uten kirkebenkene, det må jeg bare si. Det gjør det. Ja. Men selve kirkerommet er flott. Det er ikke så stort. Nei, det virker mindre uten radene, faktisk. Gjør det det? Ja. Hadde du fast plass på gudstjenesten, liksom? Jeg prøvde å sette meg litt sånn fremme her på motsatt side av presten. Og ikke så langt fremme at det var litt for obvious hvis jeg sovna. Men ikke så langt bak at jeg ikke fikk meg det som ble sagt, sånn at jeg sovna. Så jeg prøvde å sette meg litt sånn strategisk på rad 3 eller noe sånt. Var møte med Sjømannskirka, både fordi det var norsk, men også fordi det var kirke, litt sånn reisen hjem? Var det lett å komme hjem igjen? Ja, absolutt. Også meg, trosmessig? Ja. Jeg har alltid slitt med å få en følelse av hjem. Jeg følte meg ikke hjemme noen steder jeg bodde. Så for meg så ble Sjømannskirken å dra litt hjem til Norge, mens jeg bodde i England. Men etter hvert, så, når jeg var der ofte nok, så begynte jeg å høre på det presten sa. Da. Så fikk jeg jo med... Jeg hadde en utrolig artig venn som var litt sånn som meg. Og vi, uansett hvor lenge vi hadde vært ute på byen på lørdag kveld, så insisterte han at vi skulle dra i kirka på søndag morgen. Så vi dro jo i alle mulige tilstander til kirken på søndag morgen. Og en gang så måtte presten be, spesielt han da, om... Du, det var kjempehyggelig at vi kom på søndagene. Men lurte på om vi kunne sette oss litt lengre bak i kirkerommet, for at den snorkingen forstyrret litt av prekenen. Det er ikke sant. Det er ikke sant. Han sovnet litt, og det hendte nok at jeg sovnet litt, jeg også. Men kirka skuldre. Det var så godt å være der. Ja. Jeg trodde jo på Gud. Men det å komme hit, egentlig først og fremst for hele pakka, som er det sosiale med kirkekaffen etterpå, hvor jeg traff andre norske og fikk vaflene og alt det norske, så kom jo også, ble jeg koblet på igjen litt grann, da, på tanker og filosofere litt rundt meningen med livet og hva jeg ønsket videre, og troen selvfølgelig. Og jo mer jeg var her, så fikk jeg jo mer påfyll fra presten, og fikk jo med meg noe av det som ble sagt, selv om jeg sov litt grann. Nei, men det jeg skulle til å si, at her er jo, så trosreisen er jo, etter den her, da, så er jo trosreisen, har jo gått litt opp, og den går jo stadig oppover, men den går jo sånn. Altså, det er jo tviler og troer og hele veien. Men det er aldri noe at jeg tviler på at Gud finnes, for det har jeg fått en såpass klar tro på. Hvis 9 personer har sagt noe positivt om deg og til deg, og 1 person har sagt noe negativt, hva er det som treffer deg mest? Det er nok den ene. Jeg er veldig... Jeg prøver å være bevisst på det, og prøver å tenke rasjonelt rundt det. Hvis det står 10.000 i publikum, og 1 står med armen i kors foran og ser sur ut og misfornøyd ut, så er det den ene jeg prøver å
blidgjøre på en måte. Og det skjønner jeg jo er feil. Men samtidig så er det veldig vanskelig å gjøre noe med det rent emosjonelt. For den ene treffer meg så sinnssykt hardt. Hvordan vil du beskrive Guds relasjon din i dag? Guds relasjon er nok mer sånn at jeg tviler mer. Det går i bølger og daler om jeg tviler på eller tror på om Gud er fornøyd med meg. I forhold til ja, hva jeg tenker og gjør og sier. Og jeg har jo kanskje det behovet også overfor Gud, da, som jeg hadde overfor de voksne på barneskolen. At jeg skal være flink og bli likt og godkjent og akseptert. Og så klarer man jo ikke det hele tiden. I hvert fall å være flink hele tiden med alt mulig. Kan evangeliet være så enkelt at Gud er fornøyd med deg? Og ikke bare fornøyd med deg, men at han liker deg? Absolutt. Og det er jo de ordene som trøster når man er der og får de tankene.